Det var veldig fint å være her tilbake på Opus. Skal jeg gjøre det et par gode låter med deg som du har lyst til? Neste låt faktisk Jammen Traver. Hvem er det som spiller i Norge? White Shade. Vi har Ole som frekk å skrive låten om til norsk. Vi tar et par tre låter til henne, så håper jeg at dere har en veldig godt nyttår. Thank you.
Thompson. He's coming in first to you. Good one. Da skal vi ta en rolig fin sak som er laget 7. Hun 6 og 10 i år, men det var 4 for da vi laget den sangen. Her kommer år og år. Thank you.
Hey!